Så synger du, stort sett så synger du vanligvis på norske tekster, med norske tekster, ikke sant? Mm. Dette er da engelske tekster. Hva liker du best? Synger du på engelsk eller på norsk? Det er best å synge på engelsk. Hva synes du om norske tekster? Generelt? Dårlige. De du har fått også? Fruen sin er jo fin. Synes du? Det er morsomt. Mener du selve teksten er god eller innholdet? Nei. Jeg synes det var på tide at det skjedde litt annerledes, altså. Ja. Det kom en tekst som virkelig, som folk virkelig reagerte litt på. Og du synes det var en sunn reaksjon som oppstod over hele landet, eller? Jeg tar meg en banan, jeg gitt. Men det skal du få lov til, kjære Terje Rypdal. Men synes det var overleggt måte som folk reagerte på? Det var jo veldig mange som sikkert følte seg truffet. Og det var jo synd. For det var jo ikke det som var meningen. Okay.